Kvadratiske ligninger, ABC-formelen, andregradsligninger. Det er et annet ord for kvadratiske ligninger. Og dette er en illustrasjonsfigur på kvadratiske ligninger. Kvadratiske ligninger, eller andregradsligninger, er ligninger hvor høyeste potens av variablene er 2. Vi har hovedfokus på kvadratiske ligninger med 1 og 2 variabler i dette kurset. Løsningen av en andregradsligning med 1 variabel har maksimalt 2 løsninger. Disse løsningene finnes via ABC-formelen. Definisjon. En kvadratisk ligning med 1 variabel er en ligning på formen ax i andre pluss bx pluss c lik 0, hvor a er forskjellig fra 0, og b og c er reelle parametre, og x er den ukjente variabelen. Kommentarer. Kvadratiske ligninger. Legg merke til at dersom a lik 0, så reduseres ligninga denne til en lineær ligning. Fordi at når a lik 0, så forsvinner den, og vi står igjen bare med dette, og dette er en lineær ligning. Altså, når a lik 0, som er et spesialtilfelle, så reduseres denne kvadratiske ligninga c til en lineær ligning. Den geometriske tolkninga av ligninga denne er at løsninga representerer nullpunktene til parabelen ax i andre pluss bx pluss c lik y. La oss se på følgende figur. Hvis vi nå tar og ser på denne, ax i andre pluss bx pluss c lik y, så ser vi at dette her er en parabel. Nullpunktene, og det ser vi her oppe, når den her er lik 0, det representerer dette punktet og dette punktet, nemlig løsningene representerer nullpunktene til parabelen. Så det er dette punktet og dette punktet, er altså løsninga til den ligninga der. Så tolkninga av løsninga til ligninga ax i andre pluss bx pluss c lik 0, er altså disse punktene. Setning. ABC-formel, den skal vi bare skrive opp her, uten bevis. Løsning av andregradsligninga med én variabel, ax i andre pluss bx pluss c lik 0, er den såkalte ABC-formelen som er gitt ved dette uttrykket, som er den ene løsninga, og dette uttrykket, som er den andre løsninga. Legg merke til at forskjellen på disse er at vi har minus der, og vi har pluss der. Det vil si, løsningsmengden er mengdesymbol, den ene uttrykket med minus, så det andre uttrykket med pluss. Som sagt, vi bare skriver opp denne læresetninga uten bevis. Kommentarer. ABC-formel. Ligninga denne, nemlig x-en med minus og løsninga x-en med pluss, kan altså skrives på kortformen med pluss-minus der nå. Skrives pluss-minus, sånn som dette. Vi kommer ofte til å bruke notasjonen C1 for den ene løsninga med minus, og C2 for den andre løsninga av en kvadratisk ligning med pluss her. Altså, i stedet for å bruke x for løsningene, sånn som vi skrev tidligere, så vil vi nå bruke notasjonen, som sagt, C1 og C2 i stedet for x. Og det vil vi gjøre når vi tolker
løsningene som nullpunktene til polynomet ax i andre pluss bx pluss c. Altså denne ligningen når vi snakker om nullpunktene når den er lik null. Vi kan da skrive ligningen på faktorisert form. Altså denne ligningen kan vi faktorisere på følgende måte. Altså den a-en der er viktig utenfor, og så x minus c1 gange x minus c2. Og den her er på faktorisert form. Altså, det vi nå sier er det at når vi har kjenner nullpunktene som er c1 og c2, og har et uttrykk for dem, så kan vi altså faktorisere en annengradsligning på denne formen. Så denne er på ikke faktorisert form, og denne er på faktorisert form. Eksempel ABC-formelen. Løs ligninga x i andre minus 6x pluss 5 lik 0. Og skriv på faktorisert form. Løsning. Vi ser at en annengradsligning er på den formen her med ABC i henhold til denne ligninga, A, B, C. Og i vårt tilfelle så har vi da A lik 1. Og vi har B lik minus 6. Og vi har C lik 1. Så legg merke til det at den B-en der er altså lik minus 6 i vårt tilfelle. Da kan vi bruke ABC-formelen. For ABC-formelen brukes når vi skal finne nullpunktene til en annengradsligning. Og da ser vi at C1 er denne, og C2 er denne, med eneste forskjellen at den ene er pluss, og den andre er minus. Da setter vi inn for B, og vår B, A var jo lik 1, B var lik minus 6, og C var lik 5. Og det setter vi inn her. Da får vi minus minus 6, minus 6 i andre, husk parentesene her, minus 4 gange 1 gange 5. Regner vi ut det, og får altså 6 minus kvadratrot av 36 minus 20, som er kvadratrot av 16. Og kvadratrot av 16, det tar vi i hodet, for det er 4. Da får vi 6 minus 4, som er 2, delt på 2, altså 1. Så gjør vi nøyaktig det samme på den siden her. Det eneste forskjellen er at vi har pluss her. Det betyr at vi kommer hit og får pluss 4 i stedet for minus 4, slik som vi hadde her. Der har vi minus, mens der har vi pluss. Med andre ord, dette her er lik 10 halve, som er 5. Da har vi to løsninger, C1 er 1, og C2 er 5. Det er de to løsningene for vår annengradsligning. Så nullpunktene er dermed gitt ved C1 lik 1 og C2 lik 5. Dermed så kan vi skrive ligningen på faktorisert form. Altså, utgangspunktet var denne ligningen. Og siden vi kjenner nullpunktene, så kan vi også faktorisere den annengradsligningen. Nemlig, det er lik a gange x minus c1, x minus c2. Og det er på faktorisert form. Da setter vi inn her, hvor a-en vår var lik 1, c-en var også lik 1, og c2 var lik 5. Med andre ord, dette her er på faktorisert form. Og da kan vi ta en liten test, og hvis vi bruker en distributive lov, altså pilmetoden om du vil, den gangen den og den gangen den, og så videre, den gangen den og den gangen den, da kan dere teste på kladd for dere selv, og se om denne ligningen reproduserer den. For vi ser det at den her skal være lik den der, det vil si, og dere kan gjerne teste på kladd at dette faktisk stemmer, ved å se på den distributive lov. Og her ser vi at vi har ekvivalenspiler mellom. Det betyr, som vi har sagt i en tidligere video, at løsningsmengden til denne er lik løsningsmengden til denne, er lik løsningsmengden til denne. Og løsningsmengden er altså C1 lik 1 og C2 lik 5. Fra ABC-formelen kan vi klassifisere hvor mange
løsningen, ligningen denne, har ved å se på fortegnet til den såkalte diskriminanten. Og diskriminanten er dette uttrykket her, som står inni kvadratrota. Med andre ord, vi sier at denne karen her kaller vi diskriminant b i andre minus 4ac, b i andre minus 4ac, b i andre minus 4ac. Så det er fortegnet på den der som bestemmer dette. La oss se på det. Setning. En kvadratisk ligning ax i andre pluss bx pluss c lik 0 har tre mulige situasjoner for løsningsmengden avhengig av fortegnet på diskriminanten i ABC-formen. Og diskriminanten er altså dette uttrykket her. Dersom diskriminanten er positiv, så har vi to løsninger. Dersom diskriminanten er null, så har vi en løsning. Dersom diskriminanten er negativ, så har vi ingen løsning. En visuell oversikt. Antall løsninger fra ABC-formen. Hvis diskriminanten er positiv, så har vi altså to løsninger, C1 og C2, sånn som dette. Geometrisk sett så betyr det dette at vi har en løsning her og en løsning her. Derimot, hvis diskriminanten er akkurat lik null, så har vi bare en løsning. Geometrisk sett så betyr det at vi kommer at parabelen toucher akkurat x-aksen der nå, og vi har ett og bare ett nullpunkt. Dersom diskriminanten derimot er negativ, sånn som her, så har vi ingen løsninger. Og den geometriske tolkningen av det er at da ser vi at det er ingen punkt på parabelen som toucher x-aksen her nede, derfor så er det ingen løsninger. Og det er ingen løsninger siden kvadratrota ikke er definert for negative tall, og vi nevner i den sammenhengen at komplekse tall ikke er pensum i matte 100. Igjen så ønsker jeg nå å understreke sammenhengen at det er en sammenheng mellom matematiske ligninger, altså algebraiske uttrykk, og geometri. Matematiske ligninger og geometri. Eksempel. Diskriminant, antall løsninger. Bruk diskriminanten for å avgjøre hvor mange løsninger følgende ligninger har. Vi har A, B og C her nå, og vi ser at vi har x i andre minus 4 på alle sammen, x i andre minus 4 på alle, mens forskjellen er på navn konstantledet som er 4 her, konstantledet som er 3 her, og konstantledet som er 5 her nå. La oss se på hvor mange løsninger disse tre har. Løsning. Diskriminant. Antall løsninger. A. B i andre minus 4 av AC, diskriminanten. Og så setter vi inn for vårt tilfelle, fordi at B-en vår er her 4. Og vi har at også C lik 4. I vårt tilfelle i oppgave A. Og da får vi 4 i andre minus 4 ganger 1, fordi at a-en er lik 1, og c-en er lik 4, og da får vi 16 minus 16 som er 0. Og da vet vi, utenfor læresetningen foran, at vi har ei og bare ei løsning siden diskriminanten er lik 0. Så ser vi igjen på diskriminanten i det tilfellet når fortsatt a lik 1, b lik 4, men nå var det konstanten c lik 3. Her nå, i stedet for 4. Da får vi 4 i andre, minus 4 ganger 1 ganger 3 i stedet for, og vi får 16 minus 12, som er 4, som altså er positivt. Og det betyr at vi har to løsninger siden diskriminanten er positiv. Så til slutt ser vi på diskriminanten b i andre minus 4 ac, og igjen så er a lik 1, b lik 4, og c er her lik 5.
Da får vi 4 i andre minus 4 ganger 1 ganger 5 da, siden C1 er 5. Og jeg får 16 minus 20 som er minus 4, altså negativ. Det betyr ingen løsninger. Konklusjon. Vi kan finne ut antall løsninger til andregradsligning bare ved å se på diskriminanten.